Nei, jeg vet ikke hva jeg skal si. Veldig takknemlig og sjokkert. Du, altså, jeg hadde bare sånn enkel matte på videregående, men selv jeg skjønner jo at 22 mål på 22 serierunder, det er ett i snitt omtrent. Ja. Det har vært en ny god sesong målmessig. Ja, heldigvis så slo jeg forrige sesong, så det er jeg noe glad for. Så har vi snakket om den omleggingen av seriesystemet. Der ble dere også litt et offer i år med Fløya, som måtte ut i kvalik mot Lyn, og der ble det litt tøft da, dessverre. Ja, det ble jo fort litt tøft i den første kampen der, så ble det 5-0, og da ble det tøft å ta igjen det, så nei. Får bare ta til takke med det vi klarte i siste kamp, ja. Kan det hende at vi ser deg i toppserien allikevel, selv om vi ikke ser Fløya der neste år? Det får vi se på. Det får vi se på. Jeg prøvde å lure ut en liten nyhet her, men ja, gratulerer til Celine! Ja, takk skal du ha.